Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen til en ny episode av Minecraft Mods. Sammen med kjære Ekko. Og vi har fortsatt det flyvende teppet vårt, som vi kan fly på hvis vi vil det. Supert. Ok, i dag, folkens. I dag har jeg bestilt billetter til en omvisning på Block X sine hovedkontor, som ligger ikke så veldig langt unna denne byen her. Block X, det er altså et romfartsfirma som driver med liksom sånne her reiser til verdensrom og sånne ting. Så det blir utrolig, utrolig spennende. Jeg gleder meg sykt. Jeg er så sykt fan av sånne her romfart og sånne ting. Ekko skal bli med, så det blir utrolig, utrolig bra. Og det er ikke så veldig langt unna den byen her, faktisk. Og det som er gøy da, er at plassen de har valgt å ha det her hovedkontoret sitt. Hvor er sykkelen min? Nei, jeg glemte sykkelen min borte hos bonden. La meg bare hente den. Sånn. Unnskyld, bonde. Det var ikke meningen å la den stå her. Men ja, det jeg skulle si. Grunnen til at de har valgt å sette kontoret sitt der, det er fordi at for noen år siden så var det en stor meteor som slo ned der, og da ble de kjempeinteresserte. Så de satte opp mange bygninger rundt denne her veien, rundt den meteoren, og så bygde de et sånn romfartssenter rundt det. Så det er utrolig, utrolig kult. Og nå skal vi besøke den plassen der. Det blir utrolig, utrolig spennende. Men det er ganske langt unna, så jeg tror jeg bare kommer tilbake når jeg er fremme. Så snakkes vi da. Er det her? Ja, se her, folkens, se her! Her er det store krater etter meteoren. Wow, det var mye større enn jeg trodde. Det var søren! Oh, what? Og det er en sånn bygning som de har lagd, da. Så sykt kult! det er rått, da. Ser du her, Ekko? vi må stikke opp dit og se om det er noe der borte. Nå kjenner jeg virkelig at jeg gleder meg utrolig mye mer, ass. Se på det her, da. Der, inni fjellet der. Eller bak fjellet eller noe sånt. Jeg tror det er der romsenteret er. Så utrolig kult. Det er kjempemange sånne store sånne der, satellitter. Og det ser ut som det er sånne der, hva er det der da? Solcellepanel eller sånt. I hvert fall store satellitter der. Det er jo andre folk her. Hallo, hallo. Hei, skal du også på Block X-visningen? Ja, det skal jeg. Kult. Vi også. Jeg har fulgt med på det kjempelenge. Så utrolig kult. Hallo. Hei, hei. Jeg gleder meg sånn. Det gjør jeg også. Tror de åpner snart. La oss gå. Yeah. Er du også klar, Ekko? Skal vi stikke? Er det veien her, sant? Han liker Ekko. Tror du skal være rett bort på der? At omvisningen starter. Der står det en person. Hallo, hallo. Hallo alle sammen. Velkommen til hovedkontoret vårt her i Block X. Tusen hjertelig takk. Vi gleder oss sykt mye. På denne omvisningen skal vi ta en titt på romfartshistorien og møte vitenskapsfolk som jobber her hos oss. Det blir bra. Håper dere gleder dere. Det gjør jeg. Yes. Vi gleder oss sykt mye. Velkommen inn. Dagens kode er 179. Ok. Dagens kode, ja. Man må skrive inn en sånn kode, ja, for å komme seg inn. Ok, jeg skjønner. Skal jeg bare skrive inn først, ja, da, kanskje? Hva sa du? 179? 179. Skal vi se. Blir det rett, da? Skal det åpne seg nå? Fire. Ok! Jeg ble bare teleportert inn, ja, men Ekko, hvor er Ekko? Ekko! Kan jeg Ekko teleportere inn her? Sær! Får jeg ikke med meg Ekko? Kanskje han kommer etter hvert. Vi håper det. Kan jeg trykke på noe her da? Nei, ser ikke sånn ut. Men her er en pressure plate da. Skal vi bare gå på den? Ok. Oi, det regner ute. Nå stopper det å regne. Ok. Perfekt. Men se her, ja. Det var ikke så... Oi! What? Se der da! Det er jo en kjempestor rakett eller noe sånt. Så kult. Vi må stikke oss om vi kan se den. Wow. Vent, hvorfor ble det natt nå? Er det de pressure padene her som gjør det eller noe sånt? Ok, ja, det er sikkert det som gjør det, jeg vet ikke jeg. Men wow, se på den der da! Det er en stor sånn shuttle-rakett, ser du som. Tenk dere de heldige astronautene som får lov til å gå opp det tårnet der da. Og så gå inn i raketten sånn, og så reise til verdensrommet. Så kult! Det har alltid vært en ekstremt stor drøm for meg, å reise til verdensrommet. Så kult, ok. Vi kan gå ut her også. Nice. Men hvor ble det av de andre egentlig, ja? Jeg tror jeg har rotet meg bort skikkelig ennå. Hvis vi kan gå inn her. Jeg bare går inn alle dører jeg ser ennå. Bare prøve å finne de andre. Hva er det her for noe? Et tre. Ok. Står det for noe? Det ser ut som de dørene er stengt. Bør vite hva det er for det. Astronomy lab. Astrologi lab, altså. Bioteknologi. Ok. Hva er det der for noe da? Rocket testing. Drivstoffrom. What? Og der er det åpent også. Her kan vi gå inn og se. Hva skjer hvis jeg... Ok, det skjer ingenting. Wow, er det her drivstofftankene, eller? Det ser jo nesten sånn ut. Så kult!
kan man gå ned? Ja, så her ja, det er en stige ned. Ser som det her er sånn fueling-greier, at man får bensin og sånne til rakettene. Men det var også sånn testing-raketter der, er det der? Unit 1, kanskje? Kan gå bort dit og se. Oi, der er det en stor dør også. Åh, wow, ok. Åh, what? Det er sikkert her det testegreiene her. Hallo? Hei, hvem er du? Hva gjør du her nede? Jo da, jeg kom deg hit for at jeg gikk jo rundt, ikke sant? Så bare, åh, vent, beklager så mye. Er det du som er testpiloten? Testpilot? Altså, Echo, ja! Ja, testpiloten som skal sitte på med testraketten vår. Jeg er en testpilot, ja. Og det er jo jeg, altså ja, jeg ble sendt ned hit, ja, for at jeg skulle teste raketten deres og sånn, tenkte jeg. Så flott! Her kan du se den. Veldig kompakt og flott. God styrke, ja. Jeg forventer intet bedre av dere, mine kjære arbeidere. Dere er så flinke. Skikkelig, skikkelig stolt av dere. Som det sto i kontrakten din, så er den jo ikke blitt testet med mennesker enda. Så dette blir et stort framskritt for oss. Hva skjer med at jeg er en testkanin på ting? Jeg mener, men det går jo fint. Jeg er jo trent i det her og sånn. Altså, teste raketter, det er min spesialitet. Det å teste en sånn liten rakett som det her, det er ikke noe stress for meg. Så flott, vi kommer til å kjøre en rekke tester på både deg og raketten, ja. Det ser jeg frem til, det blir bra. Ser det som dere har ting under kontroll her, ser jeg. Vi har testet den mange ganger uten mennesker altså, så det skal i teorien gå helt uten problemer, og for det meste automatisk. Ja, men det er fint. Akkurat sånn som treningen, all den harde treningen min tilsier, ja. La meg ta det med ned, ok. Skal vi følge etter hun, Echo? Ah, det blir spennende, ass. Se, de jobber her, da. Jobber på spreng. Kjempebra. Jeg må komme ned. Her er utstyret du trenger. Ok, flott. Så her er utstyret mitt, altså, ja. Skal vi se, da. Ja, ok. Så her har vi jo frequency-modulen min. Den har jeg jo lært meg hva er og sånn. Og så har vi oksygenmasken min. Det forstår jeg faktisk hva er. Oksygentanker, hva er det jeg har blitt med på nå? Og en fallskjerm. Ok, skal vi se. Pre-launch checklist. Ok, greit. Er det en tilkiste der også, ja? Så her, ja. Isothermal boots, leggings, chest piece, helm, titanium pickaxe og titanium sword. Ok, det var mye rart. Ja, greit. Jeg regner med at det her skal jeg ta på som vanlig armor da, hvertfall. Sånn her. Kan jeg ikke det? Men det er jo en oppi her som ser ut som en sånn her maske da, som vi har her. Kan jeg ta på de her da? Se hvor syk jeg ser ut, det ser ut som jeg har laget av stein. Så utrolig bra. Jeg mener, altså, jeg er helt vant med det her. Ok, oksygentanker, to stykk, sånn. Flotte greier, og så må vi ha på oksygengear, det ser ut som man skal dit. Sånn, ja. Oksygenmaske der. Åh, se på meg da! Jeg ser jo kjempekul ut. Ok, en fallskjerm. Og en frequency-modul. Wow! Se hvordan jeg ser ut av Echo. Dette blir utrolig, utrolig bra. Ok, ja. Så hva nå da? Husk checklisten din. Ettersom vi bare skal til månen, trenger du ikke... Månen? Ok, trenger du ikke å bry deg om det som står om Mars? Skal vi til månen? Ok, trodde jeg bare skulle til verdensrommet en liten tur. Ok, til månen, ja. Greit. Checklisten. Jeg skulle ikke bry meg om det som står om Mars. Ok. Overworld. Equip parachute. Skal vi se. Den har vi på. Boom. Da har vi checket den. Månen. Equip oxygen suit. Jeg har på alt av oksygengreier jeg kan ha på. Check. Ok, så da trenger vi ikke... Overworld Space Station. Det trenger vi ikke å bry oss om. Vi skal ikke dit, og vi skal ikke til Mars. Ok. Da har vi checket alt sammen. Det gikk kjemperaskt. Går det bra med deg? Ja da, det går bra, hva mener du? Ser jeg litt nervøs ut, eller noe sånt? Altså, det går helt fint med meg. Fint. Hvis du ikke føler deg så bra, kan vi utsette det? Neida, altså, jeg har det kjempefint, jeg. Regner med at du har lest godt gjennom oppdraget ditt på forhånd. Ja. Ja. Men, bare sånn i tilfelle, om det skulle hende at jeg har glemt noe av det som sto der, kunne du bare tatt meg raskt igjennom hva det er jeg egentlig skal, kjære deg? ok, selvfølgelig. Åh, takk. Ok. Du skal gjøre en vellykket landing på månens overflate. Ja,
Det er greit. Deretter skal du finne meteoritter rundt om på månen og ta dem med tilbake til oss for forskning. Greit. Meteoritter, den er grei. Etter det er målet en vellykket hjemkomst. Klar? Altså, jeg tror jeg er så klar som jeg kan bli. Ekko, jeg tror ikke du skal være med på det her da, dessverre. Jeg tror ikke det er plass oppi der til deg. Så hvis du bare venter her, så hadde det vært supert. Herlig, du ser klar ut. Ja, altså, ja, jeg er klar. Ok. Raketten er også klar. Bare ta det med ro. Kjør helt standard prosedyre for oppskytning. Ja, jeg skal kjøre helt standard prosedyre, Connie. Raketten er fylt med drivstoff. Flott. Det er godt å høre. Lykke til, kaptein. Jeg står her og observerer. Tusen takk. Åh, det blir utrolig spennende. Åh, se på det her da. Åh, hva er det jeg har blitt med på for nå? Ok, hun må bare ikke få vite at jeg faktisk ikke er en testpilot nå. Skal jeg bare sette meg inn her da? Ja, standard prosedyre. Hva er det det betyr? Inventory fuel, jeg må bare sjekke det her. Ok, jeg har med flere oksygentanker. Jeg har med masse mat, og jeg har med en buggy. Ok, kult. Og det er 100% fuel, flott. Ok, åh, se på meg inn i her da. Ok, det sto space to launch. Ok, jeg er klar nå. Ok, let's go. Ok, space, 3, 2, 1, boom. Åh, 19, 18, 17, 16. Åh, det blir så bra. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Åh, herregud. Kom igjen. Vær så snill, virke. Kom igjen. Vær så snill, gå fint. Åh, we have lift off. What? What? Åh, jeg kjører forbi der. Og der er den store raketten. Wow, what? Åh, jeg kan se stjernen allerede. Det er det der krateret. Og det forsvinner. Ha det bra, verden. Ha det bra, jorda. Se her, folkens. Ok, confirmed. Jorda er flat, folkens. Jeg kan se det her. Åh, se på siden der. Da kan vi se hvor høyt vi er oppe. Åh, det her er så kult. Åh, nå kan jeg ikke høre noe lenger. Det er helt stille. Alt er stille. Og jeg kan se masse stjerner rundt meg. Åh, der er sola. Vi sikkert er sola i stedet. Åh, wow. Ok, her. Se her da. Et kart over liksom hele solsystemet vårt. Skal vi se. Her er Jupiter. Skal vi se hva er det der da? Venus. Mercury. Her er jorda. Her er Mars. Uranus. Neptun. Saturn. Hva er det her for noe? Asteroids. Ok. Men vi skal jo til månen. Jeg vet ikke hvordan vi kommer oss til de andre greiene. Jeg tror ikke vi har bra nok rakett å komme til noen andre greier. Og der ja, månen. Vi kan trykke på månen der. Boom! Der er kult. Ok. Så vi bare trykker på launch da, tipper jeg. For å komme oss til månen. Ok, let's go. Launch. Boom! Prepare for entry. Hold space to slow down. Ok. Ok. Se på oss. Wow! Minus 10 meter i sekundet, det her blir bra. Det her er bra, ikke noe problem. Det ser ut som det går fint det her. Jeg kan ikke se noen ting under oss. Warning, ok. Der er månen, folkens. Her er den. Entry velocity, 3, 1,5 meter i sekundet. Og boom. Vi landet. Vi klarte det, folkens. Vi klarte å lande på månen. Ok, kan vi gå ut? Åh, så kult! Wow, se på hvor mye rart som er her da. Hva er det der for noe? Det må jeg se. Skal vi se om jeg kan mene det. Hva er det for noe? Cheese! Det er ost! Så utrolig bra. Oi, det er mer her også. Hva er det her for noe? Skal vi se. Copper ore. Og det her er sikkert, skal vi se, tinn da. Skal vi se, tinn ore, ja, ok. Da har vi tinn også. Men vi skal finne meteoritter. Det er det som er oppdraget vårt. Ok, vi må ikke skuffe blokket X her nå. Vi må klare det her. Vi må finne noen asteroider. Men, ok. Jeg må bare sørge for at vi har med alle tingene våre i tilfelle vi mister den. Ok, skal jeg bare ta med alt det her da. Sånn her. Kan jeg fylle opp bensin her? Hva er det som skjer? Er den liksom fylt opp nå, eller? Ok, jeg håper det. Men vi må finne meteoritter. Jeg aner jo ikke hvor det er den da. Wow, se på jorda da, folkens. What? Det er helt sykt. What? Hva i alle dager er det her for noe? Det ser ut som en by jo. En village liksom. Og på månen, hva er det som skjer her? What? Og de planter trær og sånn. What? Det her er sykt. Er det folk her? Wow! What? Hallo? Oh my lord. Er du snill? Unnskyld meg. Hallo? Alien villager? What?
Lunar Sapphire, Light Oxygen Tank. Så kult, man kan trade mange sånne der. Så kult. Hva ser du? Oi, det grodde et tre. Hallo. Dere trader mye av det samme, dere. Ja, alle sammen trader det samme, men åh, så kult. Aliens, eller? Men vi må finne meteoritter. Der! Der! Der er det en meteor. Åh, så kult. Kan jeg bare ta opp den, da? Vi ser. Ok. Raw meteoric iron. Åh, nice. Ok, da fant vi en. Vi må bare se om vi finner flere, da. Der er enda en som village, jo. Kult. Åh, oh, yes! Yes, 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 yes! Her er enda en. Nydelig. Ok. Da har vi to, skal vi se. Eller fire til sammen, da. Fire raw meteoric iron til sammen. Nice. Hallo, folk! Jeg synes det er så kult at det er sånn skikkelig low gravity her. Sånn ser jeg for eksempel. Jeg kan bare ta sats her, og så ser jeg ved å hoppe dit, da. Så bare, så hopper jeg hele veien ned. Åh, oh, det er så gøy. Jeg tenker vi prøver å finne en meteor til, før vi må komme oss tilbake til jorda der borte. Åh. Åh, der! Hvor perfekt er ikke det, da? Rett ved siden av landingsfartøyet vårt. What? Ok, nydelig. Åh, så great. Wow. Ok, nå er jo the moment of truth, da. Hvis jeg lager en til sånn, for den var formet sånn her. Hvis jeg lager en til sånn her, er det bensin oppi her nå, da? Skal vi se. Så trykker på F. Ja, ok, den har 57% fuel igjen. Ok, så det bør jo forhåpentligvis være nok da til å komme seg tilbake. Huh. Ok, phew, det er flaks. Men, vi må jo prøve buggen også da. Hva driver jeg med? Jeg har jo ikke prøvd den enda. Kan jeg ikke plassere den? Ikke stikk fra meg. Hvordan plasserer jeg den da? Der! Ok. Se på det her da. Så kult. Hvorfor tok jeg ikke bare den i starten? Søren, det går jo så mye raskere å kjøre ut omkring. What? Så gøy. Det er veldig, veldig kult faktisk. Så utrolig, utrolig fett. Ja, vi får komme oss tilbake til jorda vår. Og så gi fra oss disse meteorittgreiene her til de folka. Skal jeg ta med meg denne her eller noe sånt? Kan jeg det? Ok. Jeg trenger jo ikke den lenger nå, da. Så det er perfekt. Ok, legger fra oss buggen og sånne ting inni her, da. For nå trenger vi ikke det lenger. Maten, det trengte vi heller ikke. Men ok, da er jeg klar for å reise tilbake igjen. Ok, let's go. Boom. 18, 17, 16, let's go. 3, 2, 1, og we have liftoff. Se på meg, da. Jeg ser jo kjempekul ut. Jeg håper det går fint. Det går fort, altså. Jeg ser jo ikke månen allerede. Ok, rett mot jorda. Boom! Ok, nå er vi her. Der er jorda. Overworld, ja. Og launch. Let's go. Wow. Ok. Ok, der er kista vår. Kommer vi tilbake til samme plass? Det ser ut som vi kommer... Ok, nesten hvertfall. Skal vi se om vi kan styre oss bort dit. Nesten, men ikke helt. Ok, sånn. Der er kista med ting. Yes! Ok. Tingene våre. Nice. Kan jeg ta med den her? Skal vi se. Parachest. Ja, sure. Jeg tar med den. Skal vi se om vi får kommet oss ned her, da? Jeg bare tar denne her, og så bygger jeg meg litt grann ned. Ja, det her er helt ute fra BlockX sin standard. Jeg lover. Skal vi se om vi får en til her nå, da? Så bare hopper vi ned. Der er hun! Det gikk fint. Nei. Ok, sånn. Hallo. Wow, velkommen tilbake for en N3. Ja, ikke sant? Jeg landet ikke helt i midten der, så jeg måtte bare bygge meg litt ned for å komme meg ned raskt. Men ja, hallo. Men du klarte deg, det er det viktigste, ikke sant? Echo, hallo. Hei, Echo. Fikk du med deg meteoritter? Ja, jeg fikk med meg meteoritter. Jeg bare legger dem her, ja. Sammen med alt det andre greiene her. Og så må jeg legge frem alt det her også. Jeg vil ikke ha det på lenger. Det er skikkelig ukomfortabelt å ha på. Sånn. Så flott. Tusen takk for hjelpen, kaptein. Ikke noe problem. Dette er et stort fremskritt for BlockX. Det har alltid vært en drøm å komme seg til månen for meg, eller til verdensrommet i det hele tatt. Så månen er jo enda større steg. Men ja. Echo, jeg tenker vi stikker hjem igjen nå. Men før det så avslutter vi dagens episode. Folkens, jeg håper dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, så husk å legge igjen en stor tommel opp, så snakkes vi i neste video. Ha det bra, folkens!